President, takk. Takk for det. Jeg så de strenge blikkene fra mine medrepresentanter som har hatt en lang møtedag. Sånn er det å være møteplager. Jeg er enig i en del av det statsråden sier. Jeg er ikke uenig når man kaller noe for liksomtiltak, og jeg synes det er veldig pussig, for det statsråden i en sak hos ANB i dag har fremhevet nettopp Åmli som et eksempel du synes er interessant. Og der har de jo det som statsråden akkurat refererte til som liksomtiltak. De hjelper, for de setter folk til å hjelpe med flytting. De setter folk til å hjelpe med vedhogst og den type ting, fordi at de har skjønt at for lavterskeltiltakene, altså ikke for alle, men for lavterskeltiltakene, så er hovedpoenget å motvirke passivitet. Så jeg lurer på, hva er det statsråden mener er liksom tiltak? Statsråd Huitfeldt. President, vi har sett en rekke eksempler på dette fra Sverige, hvor det er tiltak som får pynte på statistikken. Helt ulike mennesker settes til å male de samme stolene. Og det er for noen et godt tilbud. For noen trenger den ekstra puffer, men andre trenger annen type aktivitet. Så det å sette en kreftpasient, en litt sløv ungdom og en rusmisbruker til å gjøre det samme, det mener jeg ikke er et godt nok tilbud. Og saken med Åmli-modellen er at den fungerer veldig godt i Åmli. Men jeg vil gjerne høre ordføreren i Stavanger, byrådslederen i Bergen, om dette er en god modell i deres kommuner. Jeg er ikke nødvendigvis så sikker på det. Og derfor vil jeg gjerne vite om når jeg innfører nye tiltak for å styrke aktivitetsplikten, om vi da skal gjennomføre den samme regelen i alle kommuner. Isaksen, vær så god. President, jeg må si at da er statsråden mer begeistret for det som skjer i Sverige enn det jeg er, for jeg synes at det å male om de samme stolene, det er meningsløst uansett, altså selv om det er en aktivitet. Så man må jo faktisk hjelpe folk med noe, da. Man kan ikke bare grave et hull og så fylle det opp igjen. Men jeg er glad for at statsråden signaliserer noe helt annet enn Arbeiderpartiets representant her på Stortinget, som jo sa at dagens regelverk var helt optimalt sånn som det var. Statsråden sier jo nå her at man har en vilje til å se på regelverket på nytt. Mitt spørsmål er da, jeg konstaterer at det tilfeldigvis skjedde etter at Høyre igjen reiste denne saken på vårparten. Det er noe greit nok, det viser at opposisjonen også kan ha litt innflytelse. Men mitt spørsmål er, hvis det er viktig å se på regelverket en gang til, hvorfor har dere ventet 7 år med det? Regjeringen har nå hatt makten i 7 år. Dette er ikke noen ny problemstilling. Cirka 1/4 av sosialklientene har vært under 25 år i nesten alle de 7 årene. Hvorfor har dere ventet så lenge? Statsråd Huitfeldt. President, vi har jo innført målrettet tiltak for å få ned antall sosialhjelpsmottakere som har virket. Vi har fått ned antallet og andelen sosialhjelpsmottakere, så vi har jo ikke ventet. Og vi har gjennom undersøkelser i dag sett at flere og flere kommuner stiller krav om aktivitet. Så er spørsmålet, skal vi innskrenke den kommunale friheten ytterligere? Ha mer statlige standarder? Mulig vi skal ha det. Men hvis vi nå skal få et nytt regelverk, så vil jeg at det skal være kunnskapsbaserte endringer i samarbeid med kommunene.